Programmet presenteres av Åsen Sparebank, Tobb, K4 Kultur, Rema 1000 Røsta og Elmann, trivelig, engasjert, profesjonell. Until you think you have the time to spend an evening with me. And if we go someplace to dance, I know that there's a chance you won't be leaving with me. And afterwards we drop into a quiet little place and have a drink or two. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I can see it in your eyes that you despise the same old lies you heard the night before. And though it's just a line to you, for me it's true and never seemed so right before. Every day to find some clever lines to say to make the meaning come true. But then I think I'll wait until the evening gets late and I'm alone with you. The time is right, your perfume fills my head, the stars get red and all the nights so blue. Then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. Saying something stupid like I love you. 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 Huset du jula nettene til to. Du har kjøpt ny kjol. Du har nye sko. Søkke, jeg var i form skaffert her. Ja, søkke, du var i form skaffert her. For da spalten Sivert jul på oss. Ja, ja og vi skal borti Vømmøl. Det skal vi faktisk. Og vi skal nemlig få opp to, det jo to store størrelser. Ja, det to store størrelser her, her også. Det rett og slett, ja, han førsten, hva skal jeg kalle han? En slags trøndersk nasjonalikon. Han satt radikal vømmelmusikk på Norgeskartet, han allerede på 70-tallet. Han har en festival oppkalt etter seg på Verdalen. Han laget plata Våres jul for 41 år siden, kunne han fortelle meg. På bakrommet henne I dag. Og den har vært streamet mange, mange hundre tusen ganger. Så det fremdeles musikk som jeg tror veldig mange I Trøndelag bare må ha med seg for å få rette julestemningen. Jeg snakker selvsagt om Hans Rotmo. Og ikke nok med det. For vi har med en enda en kar her som også har laget for eksempel stemning, men helst mer kjent for vår stemning, kanskje en julestemning, Marte? Ja. Nå skiner det sol. Henning Sommero har jo laget vårsøk som også har blitt en nasjonal og kjent kjær nasjonalskatt.
Og den har også en egen festival oppkalt etter seg faktisk. Vårsøg helga på Surnadalen. Den ble arrangert hvert år og har vært arrangert siden 1995. Mm. Så de toene skal nå I lag få lov til å framføre julepolsen, selveste julepolsen og julevenn. Og så en liten fun fact også da, når du nevner den våres juleplata fra 1980. For der var det nemlig en Henning Sommero som spilt trøorgel. Så her litt artig og litt spesielt, så vær så god. Ta godt imot Hans Rotmo og Henning Sommero. Han Sivert, han kom og satte på en stol, tog seg en dram og skjein som en sol. Så grep en fiolen og dro I gang en slott. Han Sivert, han spilte en julepås. Han la seg ut over fiolen og grunn. Tralla og sång og vrekka seg og snur. Han trampa og tappa som en oks mellom våren. Da spilte han Sivert julepås. Det var jula 1962 Jeg var 19 år og kjøpt meg nye sko Og søkket jeg var I form, skal fortelle Helvefull og rett, det går da Da kom han Peter og svinget bort at meg Og sa, nei Hans, nå vil jeg danse det med deg Og vi smolet oss ut på gulvet og danset som en vind Da spilte en Sivert julepås Satt bort I en krå Flirer med seg selv Og pøk på en skrå Plutselig så kommer han bort At han sa Han Sivert Han spiller jul på Så sa sin meg Sånn jo at Her jo musikk Tramp og takta Nede I gulvet Sånn gikk Men jeg kunne ikke Han gjennom flir For da spilte Sivert jul på Gulvet bare så det sång Vekst flere kjem bort enn jo en karsk på en slång Og flaskan føk om kappe kvars I sukkerskålen Sivert han spilte en julepås Da var det jul som arbeidsfolk vi har Presta og bibla fantes ikke å se Jesus du skulle ha vært med oss Da spilte en Sivert julepås Fortsett med en sång som litt nyere har vært testet I fjor, det her. Julevenn. Det var nyss før jul, og det snød. Vi kranglet som man gjør I dårlig vær. Vi følte at vår romanse hadde død. Vi bytta noen bøker og noen klær Da sa hun, ta skjerfet mitt Så kan jeg få det igjen Hvis jeg savner deg litt Og trenger en julevenn Gjennom byen Snøen viska ut vårt lille brudd Så vart det torden og lyn Og så slo det om til slutt Andre juledag Så ringte på Hun sa Hei kjære julevenn Jeg savner deg så Julevenn Julevenn Fortell meg noen som klarer
hvor bærs det hen? Hva vil det si å være en julevenn? Jeg savner deg litt og trenger en julevenn. Julevenn, julevenn. Hva vil det si å være en julevenn? Takk. Takk for oss. Never be enough. We'll never.
so have I, but så pleier vi å få mest applaus etter vi har spilt på, ja. Men det et stykke hvor vi får applaus før vi har bare spilt en tone. Skal vi prøve? Thank you.
Programmet presenteres av Åsen Sparebank, Tobb, K4 Kultur, Rema 1000 Røsta og Elmann, trivelig, engasjert, profesjonell.